Alexander Ødegaard. Skyter, god redning, og så det Ulrike, og det Mame Nyang. Og da får de pangstarten de har bedt om. Over Nyang, der Sten Sleder i ned, redning på streken, redning i Arason, og så trykker de på. Og det 2-0. Og det ingenting å si på om det hadde blitt litt rødt. Zuma mot Arason, setter det kontrollert i hjørnet. 3-0 Viking, før han har sett 20. Odd vinner fortjent og enkelt 2-0 mot et Sandefjord som ikke var til å kjenne igjen fra premieren.